Ungdommen gikk i bresjen for å nok en gang puste liv i debatten om norsk EU-medlemskap på Høyres landsmøte i dag. De store problemene, de løser vi best i fellesskap sammen med andre land. Og nå, når vi ser hvordan Russland har startet sitt inntog i Ukraina, så ser vi at det å stå sammen er viktigere enn noen gang. Derfor håper jeg at dere stemmer med Unge Høyre. Det ble vedtatt at Høyre skal fremme debatten for norsk EU-medlemskap. Erna Solberg stemte imot den formuleringen. Hun har tidligere vært skeptisk til om dette er riktig timing å starte en sånn debatt siden oppslutningen for å bli med i EU per nå er lav. Likevel var hun fornøyd med vedtaket etter at stemmene var talt opp. Jeg mener at dagens situasjon gjør at vi alle må svare på spørsmål om når EU endrer seg på mange viktige områder, hvordan skal Norge forholde seg til det? Hvordan skal vi begrense sårbarheten det norske samfunnet har fordi vi står utenfor EU? Det er ikke bare på Høyres landsmøte at EU-debatten får vind i seilene. Byrådsleder i Oslo fra Arbeiderpartiet, Raymond Johansen, skrev denne kronikken i Aftenposten for en uke siden. Han lurte på om krigen i Ukraina gjør at spørsmålet om norsk EU-medlemskap bør bli tatt opp igjen. Og det er kjærkomment for den tidligere utenriksministeren. Jeg håper jo ja-stemmer i alle partier nå reiser den stemmen, fordi det er viktig å diskutere hva slags Europa og EU vi står overfor, hva som er konsekvensen av utenforskapet vårt, og hvordan vi best kan påvirke utviklingen på vårt eget kontinent. Og da er stemmer som Raymond Johansen viktig, og for oss som et klart ja-parti så er det også viktig at vi er ledende i den debatten.